Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til det blir helse- og omsorgsministeren i dag da. Etter brannen på Scandinavian Star i 1990 ble Erik Mørk Andersen utpekt til gjerningsmann både av politiet og i stortingsmelding nummer 63 for 1991-92. Der det heter, det anses som overveiende sannsynlig at brannen ble anstiftet av en passasjer som selv omkom. Jamfør side 1 i stortingsmeldingen, og på side 14 i samme melding er han identifisert. På Scandinavian Star-pressekonferansen 16. august i år sa politiet i Oslo at de vil understreke at det heller ikke foreligger bevismessig grunnlag, hverken da eller nå, for å utpeke han som gjerningsmann. Vil regjeringen etter dette på vegne av norske myndigheter gi Andersens familie en beklagelse? Statsråd Høie. President, spørsmålet er opprinnelig rettet til statsministeren, men det er besluttet at justis- og beredskapsministeren svarer på vegne av regjeringen, og jeg, president, svarer på vegne av justis- og beredskapsministeren. Brannen på passasjerskipet Scandinavian Star skjedde natt til lørdag 7. april 1990. Riksadvokaten besluttet samme dag at Oslo politikammer skulle forestå en nødvendig politietterforskning i forbindelse med brannen. Etter en omfattende etterforskning henla Riksadvokaten saken ved påtegning av 11. mars 1991. Her heter det blant annet, citat, etterforskninger avdekker det bare en person som kan mistenkes for ildspåsettelsen, nemlig dansk statsborger, født 3.8.1952. Omkom i brannen, og det er ikke mulig å komme videre i etterforskningen mot ham. I forhold til brannstiftelsen blir det derfor saken henlagt etter beviset stilling. Dette fremgår på side 14 i stortingsmelding nummer 63, 1991-1992, om brannulykken på passasjerfergen Scandinavian Star. I innledningen til samme stortingsmelding hette det, citat, det regnes som overveiende sannsynlig at brannen ble anstiftet av en passasjer som selv omkom. Selv om det fremgår av hva jeg har gjengitt fra stortingsmeldingen, er ikke den danske statsborgeren, som det fremgår av det jeg har gjengitt fra stortingsmeldingen, er ikke den danske statsborgeren identifisert i dette dokumentet utover at vedkommendes fødselsdato er inntatt. Han er ikke navngitt. Politimesteren i Oslo anbefalte i juni 2014 at deler av Scandinavian Star-saken ble gjennomtatt med begrenset etterforskning. Etter gjennomført etterforskning henla politiet på nytt, denne gangen under henvisning til manglende bevis. Denne påtaleløsen er påklaget slik endelig påtalevedtak enda ikke foreligger. Behandlingen av enkeltsaker på straffesaksfeltet hører under påtalemyndigheten som ledes av Riksadvokaten. I sin behandling av enkeltsaker kan ikke påtalemyndigheten instrueres av politiske myndigheter. Statsråder bør derfor avstå fra ytringer som kan oppfattes som stillingtaken i eller vurdering av påtalemessige spørsmål i enkeltsaker. Dette gjelder ikke minst hvor endelig påtalevedtak enda ikke foreligger. Dersom påtalemyndigheten i forbindelse med behandlingen av klagen over den nye henleggelsesbeslutningen endrer oppfatningen av den danske statsborgerens forhold i saken, legger jeg til grunn at hans status i saken endres i samsvar med god påtalepraksis. Som det fremgår karakter innledningsvis, viste stortingsmeldingen til Riksadvokatens påtaleavgjørelse i 1991. Det innebærer formelig ikke en stillingstaking til påtalespørsmålet, men fremstår som en referanse til hva som på det tidspunkt forelå av opplysninger om utfallet av politiets etterforskning. Høyesterett skal i desember behandle spørsmålet om den danske enken og hennes sønn kan begjære et rettegangsskritt til avkreftelse av mistanke mot avdøde i anfor straffeprosesslovens paragraf 241. Tingretten og lagmannsretten har kommet til at retten etter denne bestemmelsen bare tilligger mistenkte selv, ikke etterlatte. Enken har dermed ikke fått medhold. Høyesteretts ankeutvalg har besluttet at saken skal behandles i avdeling. Jeg takker for svaret, president. Det er jo slik at det nye nå i 16. august er at det kom en endelig politirapport etter en grundig gjennomgang i halvannet års tid av etterforskningen i denne saken, hvor man konkluderer så klart som jeg siterte. Og i stortingsmeldingen fra nummer 63, 1991-92, så sies det jo aktivt i daværende regjeringens egen tekst, det anses som overveien sannsynlig at brannen ble anstiftet, og så videre. Og den som anstiftet brannen er jo oppgitt senere i meldingen ved fødselsdato, dansk statsborger omkom i brannen, som er omtalt i media gang på gang på gang, så det var jo ingen tvil om at vedkommende ble reelt sett identifisert.
Og det er viktig for oss i Norge å vise at vi er en rettsstat som også tar følgen av det når det slås fast at det er blitt begått feil overfor personer. Så jeg vil gjerne be statsråden å presisere mer hva som ligger i svaret. President, ja, og en viktig del av det å være en rettsstat, det er å ha en veldig klart skille mellom politiske myndigheter og påtalemyndigheter og dom. Og det har jeg jo redegjort for meg i mitt opprinnelige svar. Og jeg mener på bakgrunn av det jeg har redegjort for, at det ikke er naturlig å gi en særskild offentlig beklagelse i en sånn sak. Jeg føler også at Stortinget også faktisk har nedsatt en granskingskommisjon, som innen 1. juni 2017 blant annet skal vurdere om de faktiske forhold som det blir redegjort for under Stortingets tidligere behandling, blant annet i stortingsmelding nummer 63-1991-92 som det refererte, gir et korrekt og fullkjørende bilde av saken. Og det er også grunnen til å bemerke at stortingsmeldingen som det viste i spørsmålet ble lagt frem av Utenriksdepartementet 19. juni 1992. Det var under Gro Harlem Brundtlands tredje regjering. På det aktuelle tidspunkt fra fremlengs var Thorvald Stoltenberg utenriksminister og Kari Gjesteby justisminister. Begge får spørsmål stille hans eget parti. Disse står selvfølgelig fritt til å gi uttrykk for hvordan de i dag vurderer den fremstillingen som det er gitt i deres stortingsmelding fra 1992. Bøhler. Ja, takk igjen for svaret, president. Mitt poeng er jo nettopp at man den gangen i stortingsmeldingen ikke skiller klart mellom domstolenes rolle og lovgivende myndighet, Stortingets og regjeringens rolle. Fordi man i egen tekst på side 1 sier, sitat, det anses som overveien sannsynlig at brannen blir anstiftet av en passasjer, og så videre. Og at hvis man bare hadde sitert Riksadvokaten senere i tekst, så er det noe annet enn at man aktivt på side 1 trekker en slik konklusjon. Slik at den gangen så skilte man ikke godt nok mellom det som den dømmende myndighet gjør, rettsapparatet og politiet, eller rettsapparatet er jo dømmende, og hva som er Stortingets og regjeringens rolle. Så det er jo det skille som vi kunne klargjøre nå, og når det gjelder granskingskommisjonen her på Stortinget, så handler den ikke om etterforskningen, den handler om myndighetens behandling av saken. Etterforskningen er behandlet i den rapporten som kom nå. Ja, president, akkurat. Og spørsmålet handler jo også om å gi nå en politisk beklagelse på noe som stod i et politisk dokument. Og det har jeg også da svart på hva som er regjeringens syn på det. Når politiet etterforsker Skandinavisk Stavbanen, så var det en ledd i en behandling av en enkel sak på straffesaksområdet. Politiske myndigheter kan ikke instruere i behandling av enkeltsaker på dette området. Det er hverken riktig eller naturlig at en da fra politisk hold skal beklage noe som har skjedd i forbindelse med en etterforskning som er ledet av en uavhengig påtalemyndighet. Skal en gjøre en politisk vurdering av det som stod i stortingsmeldingen, så er det jo nærliggende at det er de statsrådene som hadde ansvar på den tiden som eventuelt vurderer det utifra det som var datidens situasjon, eller Stortinget kan selvfølgelig gjøre det de ønsker i forbindelse med behandlingen av sin sak.